Vi skal konstruere firkanter. Og om firkanter kan du lese fra side 168 og utover noen sider i 9. klasseboka. Vi skal først se på en typisk firkant. Og når du hører ordet 'firkant' i Så ser du kanskje for deg bilde av et kvadrat eller et rektangel eller lignende firkanter. Men en firkant er jo egentlig bare en figur med fire sider. Vinklene trenger ikke å være 90 grader, f.eks. sånn som kvadrat og rektangel, og sidene kan også være forskjellig lengde. Sånn at her har vi en typisk firkant der ingen av sidene er like lunge, og kanskje er ikke noen av vinklene like store heller. Allikevel så er det noen fellestrekk, og det er at når du skriver navn på vinklene Så har du A, B, C og D i den rekkefølga der, og den rekkefølga er alltid slik. Så er det sånn at når du jobber med firkanter, så tenker du at firkanten det er egentlig to trekanter er satt sammen. Og Det betyr at du da enten har en diagonal som går den veien der. Og da har du altså en trekant A, C, D og en trekant A, B, C. Du kan også ha en diagonal som går den veien, og da vil du få trekanten A, B, D og trekanten B, C, D. Og det som er viktig å kunne her i forhold til disse diagonalene La oss si at vi nå deler eh, denne trekanten i eh, eller denne firkanten i to trekanter ved hjelp av en diagonal. Diagonalen går jo da alltid fra ett hjørne til et annet hjørne. Og hvis vi deler denne firkanten i to trekanter, så har vi mulighet til å identifisere litt forskjellige vinkler. Og det betyr at vi her på en måte har fått delt opp denne a-vinkelen. Og vi har fått delt opp c vinklene Og det gir oppgaven lagerne mulighet til å være litt sånn leie med oss. og Derfor så er vi nødt til å kunne navngi vinkelen. Og det betyr at vinklene de blir navngitt ved hjelp av tre bokstaver. Og hvis jeg skal navngi den vinkelen her Så ikke hele vinkel A, men bare den delen av det, så navngir jeg den ved hjelp av B, A og C. Så det dette er vinkel B, A, C. Der A-en, der toppunktet i vinkelen står, er i midten. Og hvis jeg skal på samme måte navngi den vinkelen der, så vil det bli vinkel A, C, D. Med C i midten. Og dette her er viktig for deg å kunne, fordi at dette vil du det bli prøvd på ei oppgave. Vi har også vinkel B, A, D for å få hele denne vinkelen med. Så den delen der er vinkel B, A, C. Hele vinkelen derifra ned vil være B, D. På samme måte her, hele den vinkelen der vil være vinkel B, C, D. Men hele tida toppunktet i midten. Det er viktig å kunne.